President, tusen takk for debatten. Jeg skal bare kort kommentere noen av tingene som har kommet opp. For det første så er det verdt å huske på også at det er veldig lett å tenke at, at fagbrev er som knyttet til, hva skal man si, tradisjonelle industri, næringslivet og pleie og omsorg, men det også mulig å ta for eksempel fagbrev innenfor IKT, kontorfag, handelsnæringen. Og der er det også en utfordring som vi ikke har diskutert nå, ikke, altså restaurant- og matfag selvfølgelig. Men utfordringen er også at for eksempel i handelsnæringen så er det jo til dels liten kultur for å etterspørre fagbrev. Altså ungdom tar fagbrevet, men de får ikke lærlinge, de får ikke hverken lærlingeplass, eller de får lærlingeplass, men de får ikke, opplever ikke arbeidsgiver som etterspør det etterpå. Der har man i stedet for eksempel bransjeskoler, som er utviklet på egenhånd, som har en mye mer prominent plass. Så gjentar jeg igjen i denne salen at Stortingsmelding 20 skal følges opp. Vi er i gang med å følge opp, og det vil også komme konkrete forslag, altså forslagene vil bli fremmet, sakene vil bli fremmet for Stortinget. Når det gjelder fagskolemeldingen, eller fagskoleutvalget, så skal det ut på høring, ja. Det skal også bli en stortingsmelding. Og det er viktig, for det fagskolen er norsk utdanningssystems stebarn. Og det er, jeg tror det er fryktelig mange sånn ute i den store samfunnsdebatten som egentlig ikke har noe eierskap eller forhold til hva fagskolene driver med, men fagskolen er åpenbart kjempeviktig, ikke supplement, men kjempeviktig selvstendig del av utdanningssystemet vårt, for eksempel for å bygge på en yrkesfagutdanning. Og det er også ganske viktig, som en bonus på toppen av det, så kan det å styrke fagskolenes plass også bidra til å bøte på noen av utfordringene man har, med for eksempel at veldig mange velger seg over til høyskoler og universiteter, og at du har høyt frafall der. Så er jeg glad for at mases. Jeg er enig i at det er viktig med disse knekkpunktene, og i det prosjektet for bedre gjennomføring som nå er lansert, men utarbeides av departementet, som rett og slett er et prosjekt for å angripe frafallsproblematikken på en annen og mer systematisk måte enn tidligere, så er det nettopp disse knekkpunktene som er avgjørende. Og der er jo akkurat lærlingesituasjonen er jo litt spesiell, for dette er jo i veldig stor grad elever som har vært gjennom mange av knekkpunktene, altså de har kommet seg fra ungdomsskolen og over til videregående. De har vært gjennom førsteåret og andreåret, særlig førsteåret vet vi at da er det mange som faller fra, særlig de som har da dårlige forutsetninger fra grunnskolen. Men så er det lærlingeplassen som gjør at de ikke får fullført utdannelsen sin, eller må fullføre på skole, og det er da et ekstra svik fra samfunnets side. Kan jeg ta en saksopplysning til slutt? Bare sånn at ikke Østfold henges ut. Østfold var altså her det positive eksempelet. Så det var NIFU sin undersøkelse av lærlingebedrifter generelt over hele landet, som viste at veldig mange lærlingebedrifter, eller veldig mange som ikke hadde lærlinger, oppga at de da ikke hadde kultur for det.